så er det litt interessant, fordi drosjesjåfører og drosjeeiere, de sier at de skal leve av jobben sin. Skal, med store bokstaver, skal leve. Det blir som om jeg skal selge boller, og så kommer du til meg, og så sier du, faen, 50 kroner for en bolle, det er jo vanvittig dyrt. Er det ikke det det koster nå? Jo, og så, men så kommer du til meg litt senere, så koster bolla 100 kroner, og så spør du, faen, dette var jævlig dyre boller. Ja. Men så sier jeg bare at, jo, men nå har jeg enda færre kunder, og jeg skal jo leve av å selge disse bollene. Mm-hmm. Og så går det et år til, da, så kommer det innom, så koster en bolle 500 kroner, så sier jeg, nei, men du skjønner, jeg har bare hatt 5 kunder i dag, og jeg skal jo leve av dette her. Mm. Skal jo leve av det. Ikke sant? Sånn at det blir en sånn litt sånn absurd tilstand, hvor man har mange drosje, altså, drosjesjåfører, drosjeeiere, som skal leve av å kjøre taxi, mm-hmm. og så skal jo kundene betale for det. Og så er det jo sånn i taxiforbundet, og sånn jobber veldig hardt, de snakker alltid om drosjesjåfører, men i drosjenæringen så er det to typer drosjesjåfører. Mm-hmm. Det er bedriftseierne, de utgjør sikkert 70% av alle som kjører taxi, eier sin egen taxi. Okay. Og så er det 30% som er sjåfører som er ansatte av de 70% drosjeeierne. Yes. Når jeg sier 70% drosjeeiere, så er det fordi at veldig mange drosjeeiere foretrekker å kjøre bilen sin alene. Så hver taxi er egentlig som en liten kiosk. Mm. Eier han kioskeier, og så har han ansatte. Disse løyvene, disse, altså, hvordan får drosjeeierne disse løyvene, og er den limt til på en måte bedriften eller bilen, eller hvordan fungerer det? Altså, ett løyve er lik en bil. Men så har det jo vært sånn også i, vi snakker om at man ønsket et drosjetilbud som ikke kostet samfunnet noen ting. Så, altså egentlig så er et løyve bare et dokument som vil jeg tillate seg til å investere i en bil og drifte en taxi. Men frem til frislippet så var det jo ekstremt mye, det har jo vært flere medieoppslag om det. Drosjeierne, de leide jo ut dette dokumentet sitt til andre drosjeiere, så fikk de såkalte drosjeredere eller drosjebaroner som satt og de betalte opp til 10.000 i måneden bare for å leie det dokumentet, den tillatelsen til å drive en taxi, og mange hadde, noen hadde faktisk 30, 40, 50 løyver. Ja. Problemet er at da betaler de for et dokument som ikke er noe verdiskapning, altså til en person som eier løyve opprinnelig, som da ikke er i drosjenæringen helt tatt. Kanskje han driver en kafé eller restaurant, eller driver en helt annen næring, og så får han mellom 5 og 10 000 i måneden, fordi han leier ut løyvet sitt til en annen. Ja. Og estimaten bare her i Oslo var at løyveutleie utgjorde mellom 40 og 60 millioner kroner. Og det er det jo kundene som må betale for.